Hei, mitt navn Sindre. Jeg jobber to rom og kjøkken her i byen. Akkurat nå så står jeg på Fellesverket i Trondheim. I dag så skal vi lage en pastarett. Og her kommer det til nytte den pastaen som vi laget før i uka her. Jeg har aromasopp kuttet i skive, ca. 150 gram. En kepaløk, vanlig løk, kuttet i små terninger. Fløte, ca. 1 dl. Pasta. Og så har jeg revet parmesan, som jeg skal lage en saus på det. Den og fløten. Og litt salt. Det er alt du trenger til å lage denne retten. Du trenger ikke å være hjemmelaget pasta. Her kan du bruke tørka pasta, fersk pasta fra kjøledisken på butikken. Men hjemmelaget pasta er jo best. Du starter med en stekepanne, som du har olje, litt smør i. Så tilsetter du soppen. Så når smøret nå begynner å bli brunt, så får vi siste bruningen på hele soppen, så blir den godt stekt. Når soppen er stekt, så tar vi den ut av panna, legger den i en skål på siden. Da skal du svisje løken i panna, så den blir blank. Ikke brun, men blank. Fløt den oppi. Og litt grann av pastavannet som pastaen koker i. Smak til med salt. Litt grann pepper. Litt over halvparten i sausen. Hold igjen litt grann parmesan, så du kan ha på toppen av retten. Da får du et bedre utseende. Så det er egentlig bare å røre parmesanen godt inn og la den få smelt inn i sausen. Nå koker pastaene. Jeg tar så pastaen og legger den oppi. Pastaen har en koketid på ca. 2 minutter. Sjekk den underveis. Den skal ikke ha en melsmak. Den skal ha en god konsistens. Også hvis den er overkokt, så blir den veldig klisset og faller mer ifra hverandre. Smak på det. Smak på alt du lager. Kjenn om alt er nok salt, nok syre. Og nå kjenner jeg at pastaen her er ferdig, så heller jeg pastaen ut. Så tar pastaen over tilbake i kjern og har en liten touch med olivenolje. Da er vi klare til å legge opp. Jeg starter med pastaen. Bruk en klipe for å surre pastaen opp. Legg den fint opp på tallerken. Sausen. Så skal vi ha sopp, den som vi stekt i sted. Og så skal jeg ha litt kuttet persille på toppen, bare for å gi smak og farge. Der har vi den retten. Det kan passe perfekt til en lunsjrett, middag, frokost, kveldsmat. Hva du enn måtte ønske. Jeg hadde ikke takket nei til dette til kveldsmat, for å si det sånn.